ser på hvordan platen ser ut her. Her ser vi, her har vi lagt ut minste, så de her har fått plass her. Men vi har klart å fylle inn med andre minsteplater. Sånn. Så denne første platen er ikke så gale. Men når vi kommer nedover her, så kommer vi til de store komponentene, og de har ikke fått plass. Så her er det masse ledig plass her innimellom. Og de små som vi egentlig skulle fylle ut her, de har vi allerede lagt på plass her oppe. Sant? De to, de fire ædle her, kunne jo vært lagt inn i et hull nedi her. Da. Vi ser at her får vi masse minustegn. Og verre på slutten selvfølgelig, for vi har ikke noen små igjen til å fylle ut med. For de store på slutten nå, så er det, her får vi en G-plate, og det er ikke plass til den. Her er det en plate 19, sant? Den siste platen er dårlig utnyttet. Så dette viser litt at vi må tenke litt strategi. Så her har vi da den i 95% uten, så er den her i 70% uten. Dette var altså en dårlig strategi. Men vi kan også med denne her, kan nok forsøke effektivisere, selv om det er vanskelig å effektivisere med 95%. Det er, hvis vi ser på den løsningen her, og det er ofte sånn vi jobber, altså vi ser på det her, kunne vi utnytte den bedre? Vel, den lille biten her, lite trolig. Men det kunne jo hende at du kunne flytte på noen store komponenter, slik at du fikk fylt ut her, eller at du kan flytte til noe annet. Vi har en liten bit her også. Vi har en liten bit her. Så du kunne tenke, og her har vi noen bit imellom, du kunne tenke at vi ikke burde legge ut y-ene her, heller legge ut y-ene lenger nede, og så fylle ut noe her som er 3x3 brett. Vi ser at denne her er litt sånn smårusk igjen. Jeg tror at det er lite å hente på utnyttet denne her. Der har vi en. Men hva vi kunne gjort var ikke å ta vekk den store først, men legge ut andre store først, og kanskje håpe at vi fikk ut fylt ut det. Men som sagt, når vi også lager random plater som vi gjør her, så får vi plater av alle størrelser. Og da er det lettere å fylle ut et tomrom. Det er verre når du har bord av standard størrelse og sånne ting, for da blir det mindre tomrom igjen. Og siden alt er standard, så vil du, ok, du får ikke plass til bordet, men det finnes ikke noe annet enn bordplater, så du får ikke fylt ut. Så 95% er nok bedre enn det vi får i virkeligheten. Jeg klarte å komme opp til noen av 90% på det programmet mitt da. Fra en sånn standardverdi på 80 til 90 med å optimalisere og forsøke det frem og tilbake. Så den oppgaven her da, som vi ikke har programmert i detalj, men bare vist, den illustrerer dette her med å velge en strategi. Så det jeg har gjort her, vi laget denne her, så har vi en oppdeling av problemet. Og det er et meget viktig prinsipp. Jeg laget en loop, går gjennom alle komponenter, og når jeg laget den loopen, så trenger jeg ikke tenke mer på det at jeg har mange komponenter. Nå har jeg en spesifikk komponent, finne plass til en komponent. Så denne her tar seg av at vi har mange. Her ser vi bare på en eneste. Så nå har jeg løst det mange problemer. Greit nok at det er mange komponenter, det er ikke mitt problem. Jeg skal nå finne plass til en komponent. Og så har jeg en finn ledig som sjekker på plate N med lengde og bredde. Da har jeg redusert problemet. Ikke finne plass på alle platene, men finne plass
prate til en spesifikk komponent. Så her startet vi med en haug med komponenter som skal få plass på en haug med plater. Men loopen tar seg at vi har mange. I neste omgang så har jeg en konkret komponent jeg skal finne plass til. Og med Finn ledig så har jeg sagt nei, jeg skal ikke finne plass på alle plater, jeg skal finne plass på plate N på denne her. Og så kan jeg kalle den to ganger. Da har jeg tatt dette med her at det kan stå på høykant. Og selvfølgelig så har jeg ikke bare én plate, så vi må ta hensyn til her, ikke plass. Kan ikke vi si til kunden at det ikke er plass, vi må lage en ny plate. Og så legge ut. Så det gjør altså at jeg dekomponerer problemet i biter. I stedet for å takle et problem via mange komponenter som skal finne plass på mange plater, så vil jeg i ett tilfelle si at jeg har én spesifikk komponent her som skal ha plass på én spesifikk plate. Går det opp? Så da forenkler jeg nedover. Så hver av de her er overkommelig å lage. Og så i tillegg så velger jeg en strategi. Min strategi er største først. Og vi så at det var i hvert fall mye bedre enn minste først. Vi kunne jo forsøke å ikke sortere det hele tatt. Da, jeg tar vekk order. Da blir det samme hva de her klikker på, for jeg tar vekk den der. 83%. Så med å ta minste først, får vi 70% utnyttelse. Med en random order, helt tilfeldig i den rekkefølgen de blir generert, får vi 83%, og 95% med det største først. Det er helt naturlig kommer den tilfeldige rekkefølgen midt imellom de to andre. Jeg tok vekk order by. Sånn, jeg tok vekk den. Så nå bare velger jeg i den rekkefølgen de ligger, og det var den rekkefølgen de genererte de. Det er en helt tilfeldig rekkefølge. Det er små og store om hverandre. Og der får vi noe midt imellom, ganske nøyaktig midt imellom 70 og 95. Men da er det vi så ikke på den utnyttelsesgrad, men jeg regner ut utnyttet. Når jeg skriver ut, så hvis det er forskjellig fra minustegn, da har jeg brukt den plassen. Så utnyttet er det antall plass jeg har brukt, og derfor så tar jeg utnyttet definert på det totale arealet jeg har. Jeg har kanskje 10 plater, hver av de er 12 ganger 24, da får jeg en masse desimeter plass, og så har jeg utnyttet den prosenten her. Her vil det være fjernet da, i en sånn produksjonsversjon. Men nei, vi gjør det her for å kunne følge med underveis. Vi ser at det er en del kode, men det er ingenting som
mange overdådig komplekst. Det her er kanskje det vanskeligste, men her leter vi gjennom dette greiet etter sånne ledige plasser. Når vi har funnet en ledig, så ser vi, er det her stort nok? Så det gjør vi her. Og hvis det ikke er stort nok, så hopper vi ut. Hvis det er stort nok, så legger vi det inn. Men det er klart, det blir mye leting. Og på slutten så kan det være, for det er Shipno-programmet, det kan være 30 plater. Og jeg forsøker alltid med plate 1. Men vi har jo raske datamaskiner, så det går jo ganske fort likevel. Er det noen spørsmål? Er det her soleklart? Det er kanskje litt vanskelig oppgave det her enn det dere har fått til eksamen. Selv om deler av ting kan jo komme til eksamen. Da. Vi hadde jo en enklere variant av det her. Mye enklere. Som heter... Behovflater, var ikke det? Her hadde vi lengde og bredde i centimeter, og så bare regnet vi ut totalt areal. Hvor mye areal vi har av hver. Og vi hadde vel en slags faktor på svinn, men her har ikke vi beregnet helt nøyaktig. Dette var bare en enkel måte å beregne på. Vi ser hva vi gjorde der. Vi tok vi delte inn i tykkelse og farge, og så bare summerte vi opp areal. Og i arealet, det var lengde ganger bredde. Vi gjorde ikke noe annet. Så det var jo en skitenkel oppgave. Ja, så beregnet opp vi la på et svinn. Vi økte arealet med 1,3 for å beregne et svinn. Vi sa det var 30% svinn. Men her var det bare å summere opp. Og når vi da kommer frem til et resultat, så er det et forhåpentligvis resultat. Ja. Det kunne hende at det ikke gikk opp. Her brent vi areal, og det kunne hende at formen på disse her komponentene var litt ekle. Så det gikk ikke nødvendigvis opp på 3 plater eller 8 plater. Det kunne hende at det var 50% svinn på en plate. Ja. Jeg er litt usikker på hvordan det arealet der i forhold til det arealet der. Vi ser hva vi gjorde. Vi kan se på den her, man ligger der. Nei, det der, du har en annen vers. Vi ser. Jeg tror du har en annen versjon, jeg. Det er mulig at det er den vi hadde på, den som ikke vi gjennomgått nå, men den som ligger der fra forrige gang. For, ja. Det her, ja, det var sikkert du så sikker på 2013-versjonen, det kan du... Denne var, ja, denne her, den er ny. Ja, her har vi den du snakket om. Her ser vi ganger med 1,3 for at den er spinn. Ja, det var en litt annen løsning, men det gjør. Poenget er at jeg leser på kapplisten her. Går gjennom hele kapplisten, og så finner jeg en indeks, fordi at disse platene har tykkelse og farge. Og så
forsøker jeg å finne en plate med riktig tykkelse og riktig farge. Og hvis jeg finner den, så returnerer jeg nummer på den platen. For det er ikke nødvendigvis en plate, for det her er mye mer enn en plate da. Men den er, altså jeg sier egentlig, så arealet var riktig å kalle det. Vi har et areal av denne, så hvis jeg ikke finner tykkelsen og fargen, så lager jeg en returnerer en null. Og ved indeks 0, da lager jeg et nytt areal, altså med den tykkelsen og den fargen. Så det jeg gjør, er at bare jeg har noe sett areal, så representerer en tykkelse en farge. For vi kan ikke slå sammen behovet for 15 mm og 20 mm. Det er to forskjellige behov. Vi kan ikke slå sammen laminat med teak og laminat med ensfarget. Det er også forskjellige behov. Så for hver ny tykkelse farge, så forsøker jeg å si her, det har jeg et areal med den tykkelsen og fargen. Returnerer indeks. Hvis indeks likt 0, svarer nei, det er ny tykkelse eller ny farge. Øk antallet areal med 1. Vrid inn på søv. Legg inn tykkelse. Legg inn farge og beregn arealet med lengde ganger bredd. Da har du håndtert den komponenten. Og hvis du finner det fra før, så øker du bare arealet. Ja? Ja, det går fint. Fordi at siden det står punkt om areal, så vet den, åja, dette er arealet inni R-eie areal. Så det går fint an å ha areal der og areal der. For den eksisterer bare inni her. Sånn. Så det er bare en tilfeldighet. Jeg kunne kalt den X eller Y eller A eller hva som helst. Men det går helt fint, fordi at areal må alltid prefikses med navnet her. Så når jeg sier areal her, så er det åpenbart R-eie mener. Når jeg sier punkt om areal, så mener jeg den variabel inne i R-eie. Så det går fint. Ja, så heltast, jeg beregnet det areal, og så heltast dividerer jeg, og så legger jeg på arealet av en plate, nesten hele arealet av en plate i centimeter, fordi at ikke får avrunding. Jeg vil jo at hvis det er 1,001 plate, så vil jeg svare til hvert. Og de kan ikke si til kunden, det bordet blir litt kortere fordi vi hadde ikke plate igjen. Nei. Så hvis det er mer enn 1, så blir det 2. Hvis det er mer enn 2, så blir det 3, og så videre. Så det er bare en måte å heltastdividere, og da får jeg et litt for lavt tall, men så legger jeg til det her, og da får jeg rundet av oppover. Det der er arealet av hele platen minus 1. Det er bare en måte å gjøre det på for å få rendom i hele platen. Men det her er selvfølgelig en mye enklere variant enn den vi nettopp har sett på. For i den varianten her tar ikke hensyn til utlegg. For det er det vi gjør nå. Yes, nei, men hvis ikke det er flere spørsmål, så kan vi gi oss. Men nå ligger det linket til det her på nett. Og så regner jeg med at det går i orden. Jeg sender mail på Facebook at det går i orden med sånn lab i neste 2 timer. Så neste mandag, neste tirsdag blir det lab, neste onsdag blir det ingenting. På torsdag blir det heller ingenting, fordi at siste frist på øving er nå på fredag. Eksamen er jo ikke før til 19. eller noe sånt. 18. Det er jo lenge til da. Og det jeg vel gjort av at dere frem til eksamen, det var også å løse enkle oppgaver. Gjerne i fellesskap med andre. Jeg tror ikke vi hadde brukt mye tid på å studere de oppgavene vi allerede har løst, for de har vi jo gått gjennom mange ganger. Jeg tror det er bedre at dere lager dere små oppgaver selv og tester. For eksamen blir progressiv fra det enkleste til det kanskje det vanskeligste på slutten. For første oppgave blir å summere noen tall, sånn som det var i fjor, som vi får nå i år. Så hadde vi konteeksamen i vår, hadde vi det?
se på, hvis du stryker til jul, så blir det en ny eksamen til våren. Og jeg skal se. For her ligger jo eksamen 2013. Det er eksamen høst 2013, men eksamen vår 2014 i vår. Den skal jeg finne og legge ut. Skal vi se litt, for det er en sånn du kan jobbe med på egen hånd for å få teste. Yes. Ja, og da blir det 10-12, men i 076 der nede hvis jeg får reservert rommet. Nei, altså vi flytter herfra og ned i labben, og så kan dere, jeg er der på stedet for å hjelpe dere. Da kan dere finne på et eller annet å gjøre. Gjerne det eksamensettet som skal legge ut, eller en eller annen oppgave dere har problemer med. Og så er det til hjelp. Så det blir ikke undervisning på vanlig måte. Hva er det du tenkte på, sant? Ja. Nei, vi har en forelesning, ikke neste uke, men uken etterpå. Det er mandagen og tirsdagen denne uken, for vi ser hva vi har behov for. Jeg kan jo gjennomgå alle de tingene vi har snakket om. Timer på tirsdag og 2 timer på mandag. Å ja, men Lars, dere kan rykke det sånn, men da tar jeg 2 timer, så Lars 2 timer. Mm. Nei. Det er nok, tror jeg. Det skal jeg skal finne eksamenskapet til. Ja. Nei, hvis ikke jeg finner det, jeg er helt sikker på det.